Da skal vi øve på avtrekk, og nå skal vi skyte noen skudd hvor vi har fullt fokus på det å ha fingeren inne, holde fingeren inne på avtrekkeren etter at skuddet har smelt. Vi skal ikke slippe ut fingeren før etter 3 sekunder. Og det skal telle høyt, altså når skuddet smeller, pang, så skal det telle høyt med en gang. 1, 2, 3, før dere slipper fingeren fra avtrekkeren. Slipper ut den. Ok? Da kan dere lade opp. Er dere klar? Så tar jeg en kort kommando, og så skyter dere 2 skudd. Ok? Da sier jeg klar om 10 sekunder fra nå. Inn! Husk på nå, ikke slipp ut fingeren på avtrekkeren før etter 3 sekunder. Bra, alle husker det. 1 skudd til. Bra, var nesten i kor. På de 2 neste skuddene nå, så skal vi gjøre den andre delen av et godt avtrekk. For å si det på den måten. Og det er at vi skal passe på at kinnene fortsatt er godt ned på kinnstøtta. Og at dere fortsetter å sikte i 3 sekunder etter. Ok, nå skal dere ha fullt fokus på det. Så fortell på samme måte, 1, 2, 3, etter at skuddet har smelt, mens dere sikter, at dere ser på blinken og sikter fortsatt. La det som at dere skal se at skuddet treffer skiva i 3 sekunder. Da kan dere lade opp 2 skudd til, sier jeg klar, om 10 sekunder fra nå. Bra! Ok, da skal vi skyte en 5 skudd. Og da vil jeg at dere skal ha fullt fokus på begge deler. Dere skal både fortsette å klemme inn avtrekkeren etter at skuddet har smelt, og dere skal fortsette å sikte og ha kinnene på godt i kontakt, med god kontakt på kinnsetta. Da kan dere lade opp med 5 skudd.